Jeg hadde en bestemor som ba, og som hadde forskjellige kassetter stående der i hylla si. Og når hun døde, så husker jeg at hun tok med meg en av de kassettene. For det var noe med de sangene, husker jeg, når jeg spilte de som en liten gutt. Og jeg tok med meg den kassetten inn i en skibu som jeg hadde drevet med langrenn. Og der sto jeg og glidet ski ifra jeg var 16 til jeg var noen av 20, og så var det slutt. Men i alle fall så ble den kassetten spilt, og det var en kassett ifra Vennesla Trioen. Og der var det en sang som er brent seg fast. Og jeg har sagt noen ganger, og, altså Jesus, ordene om Jesus, det er nesten som asbest. Det kommer inn, men det slipper ikke ut igjen. Når det gjelder Jesu ord, så er det til en stor velsignelse. Og jeg husker de av sangene, og spesielt den ene av de, jeg skal prøve å huske igjen et vers og et refreng. Har du sett ham som kalles Guds lam? Har du sett ham som døde for deg? Da er den gangen, så hadde jeg ikke sett han. Men mange år etterpå, så fikk jeg se han. Hvorfor? Jo, for det var plantet noen spor ifra noen sange som det var i åndelig tyngde bak. Og noen år etterpå så var jeg på en festival. Det var på en countryfestival. Jeg husker jeg hadde med meg trekspill. Og da begynte jeg å spille på en av de sangene ifra den kassetten. Og da var det en som sa til meg, du må slutte å spille sånn noen kristen vrøvel. Og jeg hadde ikke sagt til han at det var en kristen sang. Men det er en ånd med de sangene, ja, som skiller seg ut ifra denne verden. En ånd som setter spor i mennesket. Har du sett ham og hørt han som kalles Guds sønn, som på korset den tårnfulle vei? Har du sett ham og hørt når han var den løbe? Far, forlat dem, bevar dem hos meg. Har du sett ham som døde for deg? Han som tok syndes hylle på seg. Han som kalles Guds lam, og som var din synd og din skam. Jeg tror ikke jeg husker mer da, men for en sang. Og tenkte jeg ikke som ufrelst og glidet ski og hørte på denne sangen. Det setter noen spor som gjør at jeg stender her den dag i dag. For Jesus var i de sangene.